Da vi klare for runde 2 I Heads Up NM, og vi har en verdensmester mot en ganske meritert pokerspiller, vil jeg jo påstå. Live, I hvert fall, kan jeg si. Espen og Jonathan, hvordan kommer dette til å gå? Ja, det kan jo gå selvfølgelig begge veier, det jo Heads Up. Vil jo tro at Ulen har en liten fordel, har studert utrolig mye og jo selvfølgelig en veldig, veldig god spiller og verdensmester. Så jeg ser på det her som dritgøy å få muligheten til å spille mot han. Jeg tipper vi stiller ganske jevnt. Jeg har ikke spilt så mye headsup heller. Jeg har spilt mye headsup I gamle dager, men det lenge og lenge siden. Så jeg ikke noen superstjerne headsup heller. Så det blir en jevn match, tror jeg. Jeg tipper du har spilt mer headsup enn meg de siste årene. Ja, ikke så veldig mye, men ja. Jeg vet ikke. Jeg blir spennende. Ja. Første matchen din eller andre? Første. Jeg fikk walk første runde. Ja, vi gjør det. Så ingen av oss må varme opp. Nei. Ja, det hadde vel vært walkover for begge dere to I første runde, uansett hvem dere hadde møtt. Hadde det ikke vært det? Åpenbart. Ja, det vanskelig å si. Ja. Åpenbart, ja. Meld meg på den. Ok, gutter. Lykke til. Tusen takk. Tusen takk. For det. Takk for det. Ja, her har vi da neste runde med verdensmester Espen Ulen Jørstad. Det kom en liten hale der, men altså regjerende verdensmester I poker, Espen Ulen Jørstad, som altså I fjor sommer beseiret et gigantfelt I World Series of Poker, og det jo det main event som vi regner som det offisielle VM-et, og altså en førstepremie på 10 millioner dollar, det var 8600 og et eller annet spillere med, Og ikke bare det, vi var jo meritert før det, også Espen Ulen Jørstad. Vi hørte jo denne mannen, Jonathan Vedde, snakke om hvordan det var å møte Jørstad. Han har jo enorm respekt for Jørstad. Det har han, og med god grunn. Men nå jo ikke akkurat Jonathan Vedde noen hvem som helst han heller. Han spiller mye poker, studerer mye poker. Har jo sammen med bror sin egen pokerstream og litt sånne ting. Har hentet seg litt resultater både live og online han, så jeg tror definitivt at Espen Ulen Jørstad må være påskrudd for å Konge. Overvinne Vedde I denne kampen her. Ja, det det ingen tvil om, og First time. Igjen da Jørstad som har vært profesjonell pokerspiller I en årrekke, det de har til felles at begge skulle pokeren gå dårlig, så kan de jo egentlig ta opp en modellkarriere. Ja, det to gode eksemplarer av arten som sitter ved TV-bordet vårt nå. Apropos å ha ting å falle tilbake på, så vel Espen ølbrygger av yrke, eller utdanning. Ikke yrke for han pokerspiller, men jeg mener at han utdannet og har et lite prosjekt på gang med det der. Begge to da starter med 10.000 I jetonger, og som I forrige runde så har de også... Et ekstra liv, en skjetong som de kan veksle inn og få ytterligere 10.000 I skjetonger. Jørstad som limper knappen med dame 4 offsuit, Vedde I store blind. Som, ja, skal vi se, vent nå litt grann, gikk litt over her, og det ble et syn til slutt uansett. Floppen 7-4-7, Vedde fortsatt best med par I bordet og S-høy. Jørstad som treffer, så Vedde ikke best lenger, for han har to par Jørstad, det... Skjermen her faktisk for stor, for jeg må lene meg tilbake for å se floppen ordentlig. Det I hver sin ene av rommet omtrent. Ja, det blir bett og syn. Thor på turn, Vedde checker. Jørstad blir 500. Klart, han ville jo være best her veldig ofte med treff på fireren. Vedde med hulldrag, S-høy og en del som jobber for seg. Et S blant annet. Slår Vedde tilbake på river, har noe beste hånda, sjekker igjen. Og dette en mine vi kjenner igjen da fra... World Series of Poker sjekker bak der Jørstad prøvde å tenke på noe som han kanskje hadde slått om han skulle by eller ikke ser at han var litt grann uheldig så tidlig stikk der til Vedde som oppe på 11.000 alltid fint å få en god start ja, de som satt og følte med direkte på heads up I
main event I Las Vegas I fjor sommer da Espen beseiret Adrian Attenborough heads up. Det var utrolig fascinerende altså heads up mellom de to spillerne. Og ikke minst spennende, det var altså dramatikk. Men ikke når det kom til opptredende oppførsel, for det var begge to eksemplariske, men altså det var en av de mest spennende heads up'ene jeg har sett noensinne. Det har kanskje litt med å gjøre at det var Espen som var heads up og kunne ja. Bli verdensmester. Vi får tillate oss såpass at det fikk pumpa til å gå litt ekstra det altså. Det var ingen tvil om det. Ja, særlig med at Felix Steffensen da altså I 2015 altså var så nær det går an å bli ja. Da han endte på andre plass bak svenske Martin Jakobsson I main event. Der ble det ikke noen norsk verdensmester, men så klarte Espen altså å gjøre det. Fjor. Det ganske spinnvilt at for å bruke et godt utslitt uttrykk, lille Norge skal sitte her med både en første og en andre plass fra VM I poker, hvor det rundt 8000 deltakere fra hele verden hvert år. Pocket konger for Jørstad som går til 250 fra knappen 3-2 hos Vedde, og han kaster umiddelbart. Valgte ikke å forsvare med den hånda. Jeg skal jo til Las Vegas og forsvare VM-titlen. Om, ja, main event går gjerne sent på serien, men ved selve VM begynner vel allerede om et par måneders tid? Ja, det pleier vi å være sommerens hva skal jeg si, vakreste eventyr for pokerspillere. Det. Den varer fra lenge før fellesferien til lenge etter. Eller ikke lenge etter, men det tar hele sommeren, så du får heldigvis litt sol I Vegas hvis du velger å være der hele perioden, for da får du ikke med deg noe av de 14 dagene vi har hjemme. Nei, det fryktelig mange turneringer som spilles under de månedene som VM går, og programmet blir jo bare større og større. Det blir ja. Flere og flere øvelser hvert eneste år også der. Ja. Jeg vet ikke hvor mange vi oppe I nå. Det rundt 70-80 turneringer ja, I plass. Jeg har ikke sett på det siste programmet. Jeg tror det ble sluppet nå for ikke salt for lenge siden. Men jeg har ikke sett på det enda. Men det er mange verdensmestere som blir kåret. Men main event som Espen vant, det jo den gjeveste turneringen sånn, historisk. Og den med klart høyest premiesummer også. Hvis man ser bort fra disse 1 million, hvor det var 1 million dollar I innkjøp og sånn. Men det jo ikke mye om å gjøre at første premien matcher da likevel? Nei, det det absolutt ikke. Og spør du enhver pokerspiller I hele verden om hvilken turnering han har mest lyst til å vinne, så svaret 99 av 100 ganger PSOP main event. Jørstad med beste hånda S-høy. 425. Vedde syner med damehøy. Har bakdør flush og rønnrønne stridmuligheter. Og nå har han åpent stridtrag når det kommer en knekt på turn. Sjekker igjen. Skal vi se om Jørstad velger å bremse, om han skal fyre igjen. Han velger å sjekke. Femmer på river. Jørstad fortsatt best. Vedde vet vel med sannsynlighet at han ikke har best hånd akkurat nå. Kunne håpe at Jørstad egentlig ikke hadde noe særlig der, og da kan jo damehøy ha litt showdown value, men jeg tror ikke at Vedde kommer til å syne det budet som Jørstad legger ut her nå. Det gjør han heller ikke. 375 nok til å få jobben gjort. Kan jo skyte inn nå da at dette her andre runde I denne heads up turneringen under PokerNM, hvor det 64 spillere som starter runden. Og de av dere som skarpe I hoderegning skjønner da at det 32 igjen når runden over. Kan jeg følge opp med at det skal spilles totalt 5 runder I løpet av dagen? Eller kvelden som vi nå jo nærmer oss. Så det fortsatt 3 runder til som skal spilles ferdig etter denne. Og vi kommer til å vise I hvert fall en heads up match I hver av de rundene også. Det kommer til å bli noen heftige dueller, det jeg ganske trygg på. Det et startfelt som I hvert fall får meg til å fryse litt på ryggen hvis jeg skulle deltatt selv. Med det som prøver seg med slæv, både han og broren Oskar jo tilhengere av 5-3. Det, og hvis det skulle være noen som ikke har historien bak 5-3, så...
den opprinnelsen jo Erling Voie, så hans favorithånd. Og slangehånda for Nicka hans var jo slangen, eller jo slangen. Så det var slangehånda, og den viste han stolt opp når han bløffet folk i, ja, ikke bare i øst og vest, men også internasjonalt. Og det ble jo en liten snakkis da på norske klubber og sånne ting, og mange synes jo dette var veldig morsomt, og så tror jeg vel også vi har litt av skylden i at det har blitt så populært. Jeg tror du og Martin har vært gode der til å promotere slag, altså. Poker keyboard jeg hadde, for det var liksom så jævlig tilt å drøye og scrolle gjennom de keyboardene. Så nå bare en norsk keyboard, og det norske keyboardet har ikke emojis. Hva sa jeg? Min tørre story. Ja. Jeg gikk glipp av introen på den historien der, men... Jeg tror det var at det lugger litt med... Sånne ringsler andre keyboards hvis jeg vil ha emojis. Det jo forferdelig... Yes. I left it here. Jeg skjønner frustrasjonen hos Espen hvis det det som diskusjonen her, for det jo nesten sånn at hvis du skriver en melding til noen uten å bruke emojis, så virker du jo sur. Sånn har det blitt. For influenser. Utrolig nok. Kalles vel utvikling? Jo eldre man blir, jo rarere er den. Flott. Gjerstad som åpner dame 4. Vedder med dame 10. I Storeblind, han syner. To S2 i flopp. Sjekk fra Vedde. Gjørstad som åpner knappen. Jeg tror Vedde veldig klar over at Gjørstad ikke trenger nødvendigvis å ha noe S for å åpne knappen. Byr 100 her, Gjørstad. Det minimum. Inn i 500, og Vedde syner. Har jo også spartid da. Ikke noe spar på turn. Stedet kommer hjertet 9. Sjekk fra Vedde. Gjørstad sjekker bak. Otter på river. Og så sjekker de ned, og Jonathan Vedde tar den. Outkicked. Det er greit. Jeg tror nok det litt grann sommerfugler i magen hos Jonathan Vedde akkurat nå, men jeg tror i løpet av ganske kort tid så kommer de til å roe seg. Det er jo en jeg vet ikke hvordan jeg skal si det. Altså, Espen sitter jo her og er regjerende verdensmester, og for de aller fleste, selv om han er jo en god kamerat med en stor andel av feltet, men det å spille heads up mot han på TV, det er nok en del som har den som en liten sånn check på en måte bucketlisten sin, altså. Ja, det er utvilsomt. Gjørstad med konge 3 og Vedde med dame 10 her. Hulldrag for Vedde på ploppen 4 S konge. Andre paret for Gjørstad. Vedde byr 150. Han som åpner knappen. Gjørstad syner. Syver på tørn. Sjekk fra Gjørstad. ...600 fra Vedde. Og Gjørstad syner. Treer på river. To par på Gjørstad nå. Han som snakker først, sjekker. Da sjekker Vedde bak. Bra timing, å gi opp. Ja, var nødt til å gi opp der, Vedde, og det var, som han selv poengterte, smart, for han hadde ikke klart å... Jeg ser for meg at han tøft på river der, men jeg vet ikke, det er ikke blitt så veldig tøft med riveren der. Fire på ruter.
Har du trådet han hadde der også? Tenkte på det, apropos det med at han sitter her som verdensmester for en av de mest kjente verdensmesterne som vant I 2003, Chris Moneymaker. Han var jo for øvrig og besøkte poker-NM også, og der fortalte han jo det at han sleit jo veldig med at det var så mange som hele tiden skulle syne ned og ta prøve å vinne pottemåten hele tiden. Det litt interessant å se og høre hvordan det har påvirket Jørstad. Om han har vært nødt til å tilpasse spillet sitt etter det, for det klarte jo ikke Moneymaker. Han fortsatte å bløffe selv om han visste at han ble synt ned, så jeg har litt større tiltro til Espens evne til å tilpasse seg, for å si det sånn. Ja, evne til å floppe bra I hvert fall. Toppar etter at han var dominert før flopp. 9-6 hos Jørstad, S-6 hos Vedde. Jørstad med bud på 500, og Vedde slipper S-høy ganske umiddelbart. Det fra Steinkjær, denne mannen. Tror du det første verdensmester fra Steinkjær som vi har? Nei, det kan ikke være. Det må jo være med masse sport og idrett. Altså, jeg ikke helt 100% sikker på akkurat Steinkjær, men... Det noe skihopper opp gjennom året. I omegn, så der, så det mengder. Og spesielt hvis de har ski på beina, så det stort sett fra... En fin joggetur så avstand fra Steinkjær en god del av det I hvert fall ja, men uten ski på beina da ja, eller uten men, ting som trøndere, altså de har noe I vann oppi der de vinner jo alt uten ting som man må gjøre når det kaldt ja, nei det jeg kan sikkert så gjerne hjelpe oss Kjetil det bare å jeg tror vi har opp til flere ja, ok, jeg ga det et forsøk. Tipper som du inne på, at vi får nok fasit og påfølgende korreks ganske snart, ja. Passe påskrevet, altså med andre ord. Ja. Sjekker de hele veien til river her. Det Vedde som fortsatt best. Ingen av spillerne som har treff. Da skal Jørstad gjøre et lite forsøk når det kommer en dame. Og 500 nok til å få Vedde til å kaste S-høy. Forrige gang var Jørstad... Ja, det litt sånn... Hvis ikke du vil ha den, så skal jeg I hvert fall gjøre et forsøk på å ta den. Og det fungerte fint for Jørstad. For Bårde, Bårde Oslo. Jeg har flyttet nå faktisk, forrige uke. Ok. Hvor bodde du før da? Jeg bodde litt I Oslo, litt hjemme hos foreldre. Ja. Litt frem og tilbake. Ja, jeg fra Skivedde. Han svarte jo egentlig aldri på det, men... Jeg er student I tillegg, så det greit å bo I Oslo da når du studerer I Oslo. Ja. Cool. Jeg hadde tenkt å følge opp med det at han var student, men den tok han selv. Programmering. Ja, stemmer. Jeg hadde nevnt til her. Kan jeg bare krølle sammen notatene mine på Jonathan Vedde, for han introduserer seg selv der. Ja, det hyggelig det, så kan vi bare sitte her og kose oss. Gjørstad som flopper to par. Det dumt, ja. Ja, det nok... Dyr etter at Vedde sjekker flopp. Ettertrekk, da. Det veldig bra jobbmuligheter også. Ja. Men mye av de programmeringsgreiene blir ikke å... Jeg skjønner at AI-bots må programmere stemmer, men... Ja. Altså de AI-botsene som har kommet nå har jo tatt over veldig mye av sånne her basic programmeringer, jeg har fått inntil da. Det har det. Så det har jo vært diskusjon om man skal være redd for jobben sin da, som programmerer. Ja. Men så har man på en måte også fastslått at man må jo forstå den outputen du får tilbake fra AI-bots. Ja. 375. Samtaletemaene utvikler seg fort I hvert fall, fra litt om studentlivet til... kunstig intelligens og den slags. Keep it. Jeg ser på den klokka til Espen Jørstad. God gamle pausebilde, det ja. Heter. Vedde som spilte opp da. Floppen 10, konge 8. Ingen av spillerne treffer. Jørstad dominert igjen, men klarer ikke å dra på enn så lenge. Han sjekker. 300. 300 fra Vedde. Tredjedelspott, snaut det.
og Jørstad kaster. Ja, ski er jo, veddefamilien er jo ski beboer, holdt jeg på å si. Tror du det er noe verdens beste på ski da? ja, det tror jeg. Men ikke like mange som I Steinkjær med omegn. Oh, hei, ok, greit. Ja, ja, nå, jeg har sett det samme som du akkurat sa. Ja. Ikke si at det eksploderte akkurat I chatten på YouTube, men her det mange som har påpekt. Ja, det en del verdensmestere, og jeg sikrer meg jo ved å ta med omegn, for det... Trønderer må ha... Nei, men det ikke jeg spurte altså. Spesifikt om Steinkjær. Ja, du kan ikke blande inn hele det trønderlag I det. Nei da, jeg vet at det var å jukse litt. Men Steinkjær har sånn greier seg I Terje, både den og andre. Jan Vidar Morwood, Terje Langli, med han. Anders Bardal. Vi var inne på det langere enn skihopping, ja, altså, ikke sant? Ja. Morten Tille følger opp med Anders Bardal. Normalbakke 2013, jeg liker at det spesifiseres. Og Birgit Øksnes I kickboxing, faktisk. Det er Gunnar Soli Åkenhaug som informerer om det. Ottar Dahl, verdensmester I skyting I 1952. Morten Tille, takk. Dette her... Mens Isabel Lengbrissen skriver «Hei, jeg vil se Monika spille». ja, om ikke verdensmester, så I hvert fall norgesmester. Og ikke fra Steinkjær. Jeg ser her Jonathan Vedde som trebetter 7-8 suit etter at Jørstad spilte opp med kongeknekt suit. Får syne fra Jørstad som flopper toppar. Vedde som snakker først. Ikke stort der for han. Det en spar da. Bakdør spar. Rennerende stridmuligheter som han ofte har. Byr 1100. Hørstadsen del, så blir jo dette her nesten på at Vedde representerer overpar til floppen. Og der kommer synet. Vedde har 6100 bak, det ligger 5000 I midten I det vi går til turn som parer bordet. Det tok jo livet av alle bakdørs muligheter da. Det var en del spennende turnkort å få der for Veddes del. Men kommer han til å gi opp? Nei, han sjekker. Espen Jørstad, skal du gå for verdi her? Titter litt bort på Vedde. Ja, ser ut som man skal prøve å få ut litt her. 1250. Inni 5000. Det mer enn nok til å få Vedde til å kaste. Det kan også ha vært en budstørrelse som... Han regner seg frem til at okay, hvis jeg får syne her, så vil jo Vedde garantert sjekke river, og så sparer jeg meg selv for å potensielt måtte syne tyngre bud på river der. Så jeg tror det var inne I bildet hos, eller inn I hodet til Jørstad uten at jeg skal... Jeg nesten litt engstelig for å begynne å synse rundt hva hans tanker for han på et nivå som de færreste andre på. Det selvfølgelig... mange toppspillere som på samme nivå, men der kommer jeg til kort I hvert fall. Ja, jeg med I din klubb der, Stig, for å begynne å lære Espen Ulen Jørstad om poker, det får noen andre gjøre. Ja, og det I hvert fall utelukket, men til og med det der å prøve å sette seg litt, nei, men det skal man jo gjøre, prøve å sette seg litt inn I hodet, ja, hva tankene rundt de spillene men, som de gjør, og ja. jeg tror nok det var inne på det riktige her, altså. Vi får bare gi en liten det heter disclaimer til det at vi kommer til å synes og mene mye om en god del men vi kommer til å ikke til å ha fasiten Nei. Hver eneste gang Nei, det sant. Men sånn det bare Jørstad åpner knappen, 6-5 oppsut Vedde har S3 I storeblind velger å syne 9-5-2 treff for Jørstad, hulldrag for Vedde.
Check, check. Tror det en dame. Ny check fra Vedde. Spørs om ikke Gjørstad... Nei, velger du å checke der. Nei, altså hvis han har beste hånda, trenger han jo ikke nødvendigvis å stjele den. Og blir jo dette bordet bare verre og verre for Gjørstad sitt femmepar. Kanskje Vedde tenker at jeg kunne ikke representere dama, men jeg trengte ikke med knekten. Han kunne etterrepresentert den, selv om det kom en knekt på river, for det ville vært naturlig at han sjekker, men så sjekker de ned og da vinner Gjørstad denne her. Det betyr at Jonathan Vedde er nede på 5675, men han har fortsatt en kule til bak hvert 10.000 i skjetonger. Ja. Altså, jeg har en melding her nå til Martin Andersson, som jo skriver husk regjerende Norgesmester i poker Per Innersund fra Verdal. Ja. Og det er helt riktig, han er fortsatt regjerende, men jeg snakker om verdensmester da, Norgesmester, det er jo. Og så var vi inne på at det var jo Steinkjær vi snakket om, altså ikke som du var inne på med det hele Trøndelag og jeg dro litt langt her, jeg gjorde kanskje det, ja. Men vi husker jo veldig godt Kristian Innersund, som jo beseiret selveste Robert Kagge heads up i Dublin i fjor. Men hva med innspillet fra Morten Tiller her nå, med at Maria Lyngstad og Alexander Djokic, som ble verdensmester i latindans i seniorklasse 1? Nå er vi på det nivået jeg hadde håpet vi kom på her. Dette er bra. Det var jo det vi etterlyste. Jeg bestod 200 av pengene. Gjørstad med S-dame. Åpner og 9-2. Jeg synes 8-game er gøy, men det kan bli litt ut med 800 med studentbudsjett. Ja. Excuse me? Oh. No, he... No, that's change. Oh, okay, sorry. I thought he was giving the pot to you. Yeah, same. Like, He knows what he's doing. Yeah. He's good. Jonathan Vedde snakket jo om dette med 8-game. Han hadde lyst til å spille 8-game-turneringen. Den starter jo først på søndag. Nei, jeg tenker det blir det. Jeg tenker kanskje at hvis jeg er i kronen turneringen her i dag. Ja, fikste det mitt lørdag, 8-game søndag. Ja, riktig. Og den koster 800 euro, samme innkjøpet som main event. Og nevnte det som student, så blir det litt dyrt hvis man skal spille for mange av disse 800-turneringene. Denne turneringen også hadde et innkjøp på 800 euro. Ja. Men det er jo ikke verre det, Jonathan, enn at du først beseirer Espen Ulen Gjørstad, og så tar du neste runde og runden etter der igjen, og da er du vel i penga. Nærmer seg. Ja, jeg tror det. Uten at jeg vet, så tipper jeg at det er kvartfinalistene som får betalt fra turneringen her. Vi kommer til 8 spillere. Her flopper han toppar også. Har bestående akkurat nå, men Gjørstad som har et flashlag på flop 525 fra Vedde. Det er 4-1 der bak det. Her kan det bli litt skjøtonger i potten. Ja, for Gjørstad har nå ikke noen ferdig hånd. Han har et drag. Han håper jo egentlig på at han kan få av Vedde uten å nødvendigvis måtte fylle det draget. Hvis han nå går over og høyner, kan man få Vedde til å kaste. Og samtidig, hvis han skulle være heldig å treffe flushen sin, så er han ganske sikker på at han vil vinne potten. Ja, det er en flop som jeg tror begge to synes er ganske ålreit. Her kommer høyningen. Sånn som 1400. Ja, 1300. Vedde med toppar. Han velger å syne. Men nå har han ikke lenger initiativet. Da vil det være naturlig at Vedde sjekker turn. Vedde har jo bare litt over et pottbud igjen også, ser vi. Ja. Tier. Ingen hjelp til Gjørstad. Vedde fortsatt best. Kan jo få en nier for strit da, så han får jo litt flere vinnekort sånn sett. Men jeg tipper det at Espen skjønner det at ved å by her, så skal resten på, ja. Ja da. Ingen umiddelbar hjelp. Nei da, nei, men for all del ikke. Men får jo flere alts hvis han skulle få syne her. Vedde sitter med topparet og får på sin siste skjetonger enn så lenge. Han er foran akkurat nå, men må altså dodge både spar, en nier som du sa, og dame. Kløver. Kløver, men, ikke spar. Spar er fint for Vedde. Sammen ut da.
Og så kommer det en gir for Jørstad som drar på, og det betyr at Jonathan Vedde, han har nå brukt det første livet sitt. Nå veksler han inn det andre, hvert 10.000 i skjetonger. Men hvis han skulle tape de, så er det over. Og han sitter jo da med 10.000 da, mot denne mannen her som har 20.000 pluss ekstra liv. Så det er motbakke for Jonathan Vedde akkurat nå. Men vi har sett mange heads-up-matcher snu før vi stig, så her er det absolutt masse å spille for fortsatt. Ja, da blinder 100-200 akkurat nå. Det betyr at Jonathan Vedde har 50 ganger store blind. Nei, men Andersson ikke kom trekkende med at Steinkjær og Verdal er søskenklubber. Okay, så de, jeg sa spesifikt Steinkjær. Neida, men jeg ser at det er... Det føles greit. Prøvde å google kjapt verdensmester fra ski, ja da. Men der var ikke Google veldig på lag. For å si det sånn, verdensmester fra var tydeligvis det samme som på. Så ingen hjelp? Nei. Like greit, kanskje. Knekk 10 for Jørstad som spilte opp her. Vedde med 10-6 suit, flopper flørstrag. Jørstad blir 300. For øvrig helt enig med deg, Thomas Didriksen. Vi bare kom ikke så langt før jam kom allerede. Vedde som rett og slett slår tilbake her og får Jørstad til å kaste. Thomas Didriksen skriver at han tror nok ikke han better 1250 på turn for å sjekke river blokket mot stort riverbud. Han better 1250 for å jamme river, men spørsmålet er jo i utgangspunktet sånn, ja. Nei, unnskyld, altså vi kom aldri så langt videre før Espen gjorde nettopp det du sa, så planen den var nok klar og lagt. $450. To litt spennende hender på gang her nå. Spennende å se hvordan de gjør dette videre. Ja, Vedde er jo dominert og har åpnet knappen til 450. Jørstad har 7. For øvrig 9-7 suit hos Vedde. For de av seerne som i likhet med meg begynner å slite litt med synet. Det er godt vi har to stig. Ja, men den TV-en her er for stor, altså rett og slett. Det er jo... Jeg tror vi må begynne å sette oss lenger unna her. Fikk inn en 3-bet der, Jørstad. Da blir det en veldig stor pott. Det gjør det. Ligger allerede 3200 i midten. Konge 6-9 Vedde som treffer andre parret. Jørstad snakker først. Sjekker. Vedde sjekker bak. Syver på turn som treffer begge spillerne. To par for Jørstad. Nei, unnskyld, for Vedde, mens Jørstad sitter der med syver par og skikker. Han sjekker igjen. $2.8 2800 går ganske tungt her. Har da 6350 bak. Det er så vidt over pott. Og Jørstad kaster. Skjønner nok det at... De siste 6,5 sneve 6,5 som han hadde igjen der fort kommer på river, og da
vil han vel rett og slett begrense det litt nå. Treff på syveren ble ikke for spennende det i en trebøtta pott her. Ser ut som han sitter og tenker litt på den hånda fortsatt. Ja, jeg tror nok kanskje det er noe han kommer til å spørre Jonathan om når det er ferdig her. Men se her, kongeknekt for Jørstad på knappen. Han høyner, Jonathan Vedde har S10 suit. Det er to sterke starthender i heads up. De andre som fulgte duellen mellom Morten Klein og Frode Fagerli tidligere. Dere skjønner det med tanke på kortsnittet der. Absolutt. Og her kommer tre bette. 1600. Da tar seg et syn. Har fordel av posisjonen etter flopp, og det er alltid en fordel uansett når man spiller poker som har blinder i spill. Det er i enda større grad heads up hvor du er garantert å bare være oppe mot en motspiller. Her kan det bli spenning, altså. Det er som du sier, den posisjonen der, å ha kontroll på den eneste motspilleren du har, er viktig. Åpen stridlag da, altså for Jørstad på floppen 10-7 dame, mens Vedde har treff på tieren. Det er én spar der også for Vedde. Så går det check-check. Og så kommer kongen som treffer Jørstad. Har nå beste hånd, hulldrag til nøttstrid for Vedde. Tillegg til det tiepar han sitter med. Det er ikke godt akkurat nå. Har noen pådragsmuligheter. Men skulle han treffe S nå, så vil ikke topar være godt lenger. For da vil plutselig Jørstad ha strid. Blir 1500. Det er jo ingen av disse her som har veldig, veldig lyst på to par, uten at de nødvendigvis vet det selv, men jeg synes det var interessant med check-in til Jørstad på flopp der, med et såpass sterkt drag, men det er jo fordi at budstørrelser og stackstørrelser gjør at han, altså, han er ikke interessert i å spille for alt, da. 1500 og syn. Og så kommer det en dame som parrer bordet på river. Ja, nå fikk jo begge spillerne to par, men det var jo ikke dette jeg mente. Det går ut fra de fleste skjønte, men Det kan potensielt bremse action litt grann. Vedde snakker først. Kan det tenkes at Jørstad sjekker bak her, eller går han for verdi? Jeg tror han vil prøve å få litt betalt. Ja, han sitter og tenker over nå, men det er jo klart, altså, Vedde med budet på flopp der, C-bette rett og slett. Og så sjekke når det kommer en konge, og så kommer det en dame til på river. Nei, Jørstad kommer frem til at her skal jeg gå for verdi. 2600. Vrien situasjon for Veddes del også, da. Må huske at Jørstad valgte å sjekke bak i posisjon på flopp her. Kan jo selvfølgelig ha treff i kongen, men kommer i hvert fall fram til det som for hans del er riktig avgjørelse. Ja, for Jonathans del så må jo han prøve å tenke seg til, ok, jeg tre better, så får jeg synet. Hvilket spekter av hender er det, hva er det som ligger i call-rangen til Jørstad? Absolutt, og det... Jeg vet ikke hva du hadde, så det kan ikke jeg kommentere på. Mye konge, ikke så det var? Ja. Godt resonert, det. Ja, det var jo det vi nettopp snakket om. Ja. Spektra ender, mye konge-range, som Vedde sier.
450. Det åpner konge 5 og Jørstad kaster 22. Ja, det var jo en av de tingene som gjorde det veldig spennende å følge med på heads-up-duellen til Espen Jørstad under World Series of Poker da han slo Adrian Attenborough også. Akkurat dette med de gangene når han gikk for verdi og hvordan det der bølget frem og tilbake og altså, nei, det var som jeg var inne på tidligere, det en av de mest fascinerende heads-up-duellene jeg har sett. Jeg tenkte på det da jeg så den duellen, at det finnes få bedre følelser enn det der når du er i zonen, da, for å bruke et utslitt uttrykk, og bare får alle avgjørelsene til å stemme, og når du bestemmer deg for at det her går vi for tung value, så er timinga helt spot on alt sammen, da er det gøy. Oh, is it easy if I just put this every time and say 450? Vi diskuterer bare litt av det praktiske med dealeren der, hvordan de løser det med budstørrelser og så videre. Jeg vet, forsvarer storeblind med 9-5, treffer i flopp, men det er hakket dårligere enn par til Jørstad. Sjekk fra Vedde. 300. Call. How much? $307. Hotter på turn. Ny check fra Vedde. Kan vi komme inn på dette her med range igjen? Altså en tier er jo absolutt rangen til Vedde i denne situasjonen. Ja, altså de forsvarer jo de aller fleste hender her, begge to, så det er vanskelig å utelukke alt for mye også. Se Jørstad, se budstørrelsen her, 500. Begge to tenker nok litt det samme her, at de har en backup-plan med at de har hver sin ruter. Kommer det en tier til da? Vedde checker. Et kort begge liker. Mindre sannsynlig at de er oppe mot en tier hos motspiller. Ja, nå er det jo nesten sånn at Jørstad kan begynne å prikke inn femmeparet hos Vedde, sånn som den har blitt spilt. Det er klart, hadde Vedde hatt en tier, ville han nok mest sannsynlig sjekket igjen. Tror ikke han ville gått i front. Jørstad, jeg tror han inne på dette med at det kan være femmeren der. 1250 og får også synet. Og Vedde nede på snaut 7000 i jetonger, mens Jørstad har 23 og han har fortsatt ekstra livet, vært 10000 bak. Etter bare 26 hender altså, så har han tatt nesten 3/4 av alle jetongene som Jonathan Vedde hadde tilgjengelig fra start. Så foreløpig så er dette her Espen Ullen Jørstads kamp. Nei, sier han. Det var fint. Blinder opp, spiller 125-250. Yes. Jeg har dårlig river for deg. Jeg sjekker tilbake, basically. Alle non-diamond rivers ellers. Og da pocket 10 hos Vedde, han snakker først. Litt grann uheldig med situasjonen her da. Det en av de få hendene Jørstad ikke forsvarer storblind med. Ja. Det har han vist tidligere. 450 would have been enough. I would fall. Jeg synes jeg så at det er litt snev av skuffelse hos Jonathan Vedde der. Det er litt sånn når det lugger litt og du endelig plukker opp en såpass sterk hånd som 10-paret er heads-up, så håper du jo på å få litt action. 7K? Ja, det er derfor du aldri skal se på, når du får skjenk, se på hullkortene dine. Knekt fires ut for Jørstad. Ja, han har jo vært
veldig delaktig selv i at Knekt 4 har blitt den nye snakkesånda I pokerverden. Absolutt. Vedder tjekker 7-3. Knekt 4 den nye 7-2, som den gangen vi holdt på her I rundt pokerbordene. Første drag for Jørstad på floppen 8-5-2. Vedder har allerede tjekket. Ikke stort for han der. 250, som min bet fra Ørstad. Den veldig dårlig. Spesielt de tre bet pottene her. Ja. Ja, han må ha hatt det hver gang da. Det blir spennende å se. Hatt det hver gang. Hæ? Hatt det hver gang. Ja, ja. Da jeg foldet bra da, kanskje. Ja. Det var litt sånn awkward det med turnbettet mitt. Konge, hvilket? Konge dame dame til bordet. Ja. 125? Yes. Vi vet jo det, som jeg har vært inne på, at begge disse spillerne her veldig glad I å bruke mye tid på å analysere spillet og alt sammen, så uansett utfall av denne kampen, så tipper jeg de kommer til å ta seg en god prat etterpå om en del hender, som de for så vidt allerede I gang med. Jeg tenkte det var en mulighet for at du hadde noe sånt, så det litt vanskelig for meg å... Ja, jeg forventet å få syen av Esti på river da, det gjorde jeg. Esti var på en måte den type av henne jeg prøvde veldig bedre mot, en bra kast. Takk. It's 250, right? Yeah. Jørstad snakker først. Konge 6 på knappen. Det to bidragende faktorer til det vi har sett tidligere. Den limpen som han kommer på knappen. At blinde har gått opp og at Vedda har mindre setonger. Men nå åpner han til 550. Og Vedde direkte all in over, og da blir det kast fra Ørstad. Ja, all in over et oppspill der, da får han jo tilbake litt da. Ja, han gjør det, og så sparer han seg litt det der og måtte sitte ut av posisjonen resten av hånda med det som I utgangspunktet en veldig, veldig sterk starthånd-headset. Mens du ferdig på et studie? Jeg begynte nå. Jeg gikk et studie før det, men så droppet jeg ut. Okay. Gikk sånn IT-økonomi, og så fant jeg ut at IT var litt morsommere da. Ja. Har de bare byttet tenner fra forrige hånd? Så jeg bytte over. Gjørstad sin tur med Stame, Vedde Konge 7, som var ikke helt det samme, men tilsvarende I håndstyrke. Vedde limper inn. Blir straffet umiddelbart. Gjørstad til 800. Det spørsmålet, Vedde, da, om du limper for å kaste. Nei, du limper for å syne. Helt annet. En 10-6 dame, toppar toppkicker for Gjørstad, har også kløveresse med to kløver I flopp. Vedde med kongehøy enn så lenge. En fantastisk flopp for hånda til Gjørstad her. Han jo ikke spesielt bekymret for å måtte få på alt her, men vi ser jo at for Veddes del det ikke så mye å glede seg over. ...1200 fra Gjørstad, og da blir det kast. Blir comeback. Svinger jeg fort I heads-up. Nå to all-in, så det reversed. Ja. Her inne på noe der, Gjørstad, det ikke mer enn et par store potter, så snur det meste seg trill rundt I en heads-up-duell. Ja, jeg tror Vedde følte
Eller føler dere at han har fått mye juling nå en periode? Og han trodde jo ikke på Jørstad da Jørstad sa at han hadde hatt det hver eneste gang, men det jo ikke langt unna sannheten det. Neida. Jeg ser vi Vedde her nede og jobber litt med dårligste hånda og får tilbake litt kjøtonger. Han jo helt avhengig av det da. Må på jobb rett og slett. Ja, og det veldig bra tendens akkurat det, for det det der å ha initiativet i en hånd. Og ok, blir du synt, så kan du ja, på papiret representere høye kort som kommer i bordet, og hvis det kommer lave kort i bordet, så har du jo ofte truffet noe med 24. Ja. Så der det initiativet som den store fordelen, og ikke sånn. Så det klart, det utrolig vanskelig å spille mot spillere som har studert mye, og særlig heads-up, altså Espen Ullen Jørstad, han gjorde nok ikke, hadde ikke han like god tid som Felix Steffensen til å studere heads-up-strategi og finalboy-strategi og sånne ting, men han har gjort det tidligere, Espen. Det ikke få timer som har gått med til studier av spillet, altså, og det gjelder jo begge to her, men jeg tror nok helt klart at Espen ligger noen år foran Jonathan, det av naturlige årsaker. Peter Müller lurer på hvor, eller hva som var buy-in til den turneringen, Kjetil. Det 800 euro, det. Jeg må ta det på engelsk også, i tilfelle Peter Müller enten tysk eller engelsk eller ikke forstår norsk. Ja, da det flaks han har fått svar i chatten da, at det står 800 euro der også. Men se der, Spike, de har vært inne og det ser helt. Jeg snikker med den hver anledning. Men jeg kan jo benytte anledningen til å skryte litt av at det samme buy-in da, i flere turneringer, som gjør at de kan bruke samme satellittstruktur og system, som jeg synes veldig positivt for NM i poker. Jørstad med 9-6 suit, Vedde med 8-4 samme suit. Jørstad treffer, det har vært litt tendensen. Han har kneppet bedre i kortet også. Vedde har sjekket, og her byr Jørstad 275 og får kast. What's the blinds? The blinds is still 125. Ja, Jonathan Vedde har jo spilt veldig mye online på nett. Men har også i senere tid vært litt og spilt internasjonalt i turneringsserier. Men har jo spilt mye mer på nett enn live. Og det jo et eller annet med dette her. Det jo en erfaring og en rutine du får når du kommer ut og spiller live. Dette her med å... altså, det enkelt online, for der står jo all informasjon på skjermen. Mens live så må man faktisk følge med på disse tingene selv. Og det kan være litt sånn awkward noen ganger. Man får en rutine hvor det sitter i ryggmargen. Absolutt. Trening og mengdetrening er jo en nøkkel i poker generelt, og det inkluderer også det å spille store live-turneringer. Det er ikke noen tvil om det. Vedde med åpen striddrag her nå, mens Jørstad har et flush-drag. Riktig nok hjertemi på labben. Vedde byr 250, Jørstad synlig. En sekser som treffer Vedde på turn. Hulldrag på Jørstad da. Litt sånt trikk i parret å treffe den sekseren der. Ny check fra Jørstad. Vedde checker bak. Det femmer som par bor på river. Vedde best med to par. Nå jeg litt spent på hva Jørstad gjør, for han nok ganske sikker på at han må by for å vinne denne her.
nok ganske sikker på at Vedde hadde et eller annet også, men han går ganske smått, 250 og Vedde med blikksyn. Føles nok godt, selv om det ikke var den største potten i dag, så likevel. Det er viktig å prøve å bygge litt momentum, så å kunne ta ned den potten her, det tenker jeg er midt i blinken, ja. Sunniva Slettvåg skriver «Jeg heier på junior». Hadde vært stas. Ja, og det er vel en ting i pokermiljøet, at junior, det er Jonathan. For sånn som jeg har forstått det, så er Vedde i pokermiljøet, når man sier Vedde, så mener man storebroren hans, og når man sier junior, så mener man Jonathan. Men jeg er jo prinsipielt uenig i det, for Vedde er jo faktisk Jonathan sitt navn også. Men ja, altså ingen protester fra meg. Jeg bare forklarer. Ja. For sånn som jeg har oppfattet det i hvert fall. Det kan hende jeg tar feil også. Men jeg tror det er litt sånn det går internt i pokermiljøet, men det kan jo ikke vi forholde oss til. Vi er nødt til å bruke det navnet de begge to deler. Og så sikkert tilbake til London etter det igjen. Hovedsakelig poker eller spille? Litt 50-50. Ja. Pug C er i chatten ferie, på YouTube. Ja. Og han vant jo nettopp en ærespris. Ja. Ildsjelprisen til Norsk Pokerforbund. Det ble tildelt den på Kløfta under Freeroll NM. Vel fortjent. Absolutt. Han er ildsjel, men han er kverulant også. Han skriver online på nett. Går det an å spille offline på nett, Stig? Nei, det var en sånn, jeg hater sånn flisspicking, men det er rett og slett for de som ikke kanskje tenker online, hva er det? Og så på nett, på norsk, la jeg på da. Det er sånn jeg ofte gjør. Det er vel ofte sånn at hvis du ikke hadde problemer med å skjønne hva noen mente, så var det antagelig ikke så mange andre som hadde det problemet heller, så da kan vi la det ligge. Og det, du hadde ikke tatt opp hadde det vært en du ikke kjente. Det er viktig å ta med det. Da skal vi se. Ja, Jørstad vinner denne også med dårligste hånda. Jeg skal ta Asian tur i første omgang. Jeg skal ta Asian tur i første omgang, og det blir hovedsakelig bare sånn trening og studering og sånn. Og så er det en stor online-serie som går i mai på nett. Så skal jeg en eller annen plass og spille online en måned. Ja. Og så Vegas for VS opp etter det. Virker som en fin plass å spille i AC der. Perfekt tidszone for tourneys. Ja. Still the same, are we? Nei, jeg ble satt litt på plass av André Byberg. Jeg var jo, sa jo vi skulle ta opp den tråden litt senere, men det var også under Freeroll NM. Vi var og spiste middag. Ja. Og så har vi sittet der og kost oss. Det var en bursdag middag for øvrig, og så har vi sittet der og kost oss litt. Og så til slutt så vikker André meg på skulderen, så du for øvrig sier det er noe jeg må ta opp med deg. Og så sier jeg, ja, hva da, André? Altså, full dobling. Og så skjønner jeg umiddelbart hva han mener, for det er jo et uttrykk som vi bruker ofte, at en spiller får full dobling. Og André sitt poeng, som er helt korrekt, er at det er jo en dobling, er jo, hva er forskjellen på full dobling og dobling? Dobling er dobling, full dobling er tull. Og det første som sto meg da, var at det tok André 10 år å tørre å ta det opp med meg. Ja. Og to, så hevdet jeg også at jeg er jo helt enig med André. Men to, så påpekte jeg også det at dette er ikke et uttrykk som jeg har introdusert. Dette er noe jeg har plukket opp fra noen andre. Hvorpå André Byberg og hans entourage, de har irritert seg over dette her, at jeg sier full dobling i en årrekke tydeligvis da. Så jeg prøvde å si til André at dette er ikke noe jeg har funnet på. Dette her har jeg plukket opp fra noen andre. Nei, for det, akkurat det der, det som er årsaken til at jeg begynner å lene, er at jeg har også tenkt over det her, Stig. Men jeg har jo ikke, altså der er vi tilbake til den med Pug si, at jeg har ingen problemer med å 100% forstå akkurat hva du mener. Så jeg tenker at det gjør meg ingen verdens ting, men jeg har også lagt merke til det og tenkt den tanken som de har tenkt, men jeg har ikke irritert meg over det. Jeg er helt enig, men jeg var skråsikker på at dette er ikke noe jeg har funnet på. Nei, det kom jo gjerne fra et sted. Og så skjedde jo da faktisk det her at jeg bare noen dager etter at André hadde tatt opp dette med meg, satt og så på en vlogg som Lex Mellhaus hadde lagt ut, hvor han var og spilte turneringspoker, og hvor han da legger en voiceover på en håndhistorie som han legger ut også.
Og han konkluderer med I get the full double. Hey, så, det, ja. Så, så han tydeligvis og, ja. Jeg har aldri fulgt Lex Beldhaus så nøye så jeg, ikke han jeg har plukket opp av men han bruker uttrykket også på engelsk ja. Så det bekrefter jo egentlig det at dette ikke noe jeg tviler på at han har sittet og sett på Norges mesterskap I poker og tatt det etter meg ta æra Stig det synes jeg du skal ta æra for at dette veletablerte uttrykket I pokeren internasjonalt men nå, det har sitt uthav Men nå har det blitt en ganske stor pott allerede, og Vedde sitter der med åtte høy, Gjørstad som sitter der med damehøy. Det kom ikke noe spar, ikke noe hulldrag, og se her, Vedde skal fyre når S-et kommer på river. 2100. Med åtte høy, med åtte tre. Har vært veldig seig her, Vedde. Så klarer han å fullføre på river. Skal dette her fungere? Jeg tror han har en fair sjanse her. Altså. Jeg ser at Gjørstad han har tross alt damehøy her. Men han har ikke kastet enda. Nei. Vedde har 2675 igjen bak hvis Gjørstad syner her. Han har fått seg et mini-comeback da, hvis han klarer å få kaste. Og jeg kan ikke skjønne at Gjørstad skal klare å finne syn her, altså. Det er meldt. Da har jeg den på CV-en. Ja, der kom den! Som jeg var inne på, alle skal prøve å bløffe verdensmesteren. Ja, den der. Det ser ut som jeg skal vinne inn på det her, men jeg føler jeg skal vinne inn på det her. Hva er det, Vance? 150 free roll? Jeg tror jeg skal finne en måte å vinne inn på det her. Ja, det sant. Ja, du snakket om dette her I sted, Kjetil, det der med Chris Moneymaker. Alle skulle bløffe han, alle skulle ta han. Ja, det der faktisk en kommentar jeg tror det blir vanskelig å overgå, altså. Da har jeg den på CV-en. Den synes jeg var fantastisk. Jonathan Vedde, takk for den. Samtidig så er det ikke vanskelig å være... Oi, her blir det makspress, men det jo ikke noe spenning. Men det vanskelig å ikke være enig med Espen Ullen Gjørstad sin konklusjon med at den potten der burde jeg finne en måte å vinne på. Det var nok en linje I den hånda han kanskje ikke gir seg selv 10 poeng på I etterkant. Det spilles poker, det ingen tvil om. Her det to karer som tar det litt lenger enn å bare se på hvilke kort de har og spille rett frem. Det gøy. Skal det være vendepunktet for Jonathan Vedde etter at han, vi må ha lov til å si det, har blitt litt overkjørt av den regjerende verdensmesteren I poker? Så var det rett tilbake til hverdagen da, med 8-2 offsuit og måtte gi fra seg en pott. Ja da, Vedde tok jo tilbake... Ganske mye skjetonger der, fikk riktig nok ikke full dobling, men det var ikke mye om å gjøre. Vi spiller da på 7775, som 26 ganger storeblind nå, som inngikk opp til 150-300. Ser jo det da, at en dobling fra Jonathan Vedde så vil de være ganske likt med de skjetongene som på bordet, men Espen Gjørstad har jo da fortsatt ekstra livet sitt på 10.000 I bakhanda. Vedde limper inn dame 5. Nei, unnskyld. Da det gjør han fra knappen, og Gjørstad sjekker 9-6 ut I store blind. Flappen dame 8-4. Toppar for Vedde. Ikke stort der for Gjørstad som sjekker. Her Vedde sin tur til å by minimum. Gjørstad har to ruter på hånda, det en ruter I bordet. Så det
som det ofte både bakdør og rundrunde muligheter her. Og da går han over til 1050. Og Vedde syner. Jørstad overtar initiativet. Jeg er litt spent på hva som skjer hvis det kommer et kort som potensielt kunne gi Jørstad et drag. Det gjør det ikke, i stedet parer seg. Det er en otter. Skal Jørstad fort? Nei, han sjekker. Vente byr 1200. Tipper jeg den er over, der kommer kastet. Tar ned nok en pott, Jonathan Vedde, som vi var inne på. Da er det til vendepunktet. Ambisiøst er vel fra Jørstad. Så mye mulighet til her. Dårlig tørn å fortsette på. Ja, var det vendepunktet eller veddepunktet som Roy Kvatningen er inne og skriver? Ja. Det er jo et bra pokernavn, Vedde, for familien Vedde, og de har jo alle vist seg å være habile pokerspillere. Det er jo, om ikke det er fullt på høyde med Moneymaker-navnet, så føler jeg jo at det er noe av det bedre vi får en norsk målestokk her. Altså. Det er mye bra navn, men det er klart å hette Vedde og drive med det mange vil kalle hasardspill, så ja, det er sånn pengetjener, tror jeg ikke blir noen vanlig norsk etternavn. Nei, det er ikke det. Så Vedde er bra. Det er noen som rett og slett bare får navnene sine til å funke. Vi har vel, de som har følt med litt på vintersesongen og har sett Stavås Skistad herje, har jo en del sånne eksempler, og i pokeren så er kanskje Vedde noe av det bedre vi klarer. Ja, og storebror Oskar, for de som ikke vet det, han ble jo norgesmester på Gardermoen tilbake i 2016, var det vel? Var det ikke det? Det høres... Nei, 17 tror jeg det var. Ja. Turbo-turneringen der. Ja. Og så ble jo onkel Gunnar norgesmester i fjor i Levlovic-turneringen. Mm-hmm. Så er det da pappa Erik Viktor og lillebror Vedde som sitter her, som fortsatt mangler en norgesmestertitel i familien. Så Jonathan Vedde har like mange NM-titler som Espen Ullen Jørstad, da. Det er korrekt. Ja, og det er jo ikke så gærent, hvis den ser sånn på det. Nei, da er du en glasset halvfullt type. Ja, ja. Mm. Eller egentlig, da er du glasset renner alltid over type, hvis du... Ja. Vegard Dahlen også er inne og heier på junior. Det er jo, altså det må jo være lov å si, det er jo litt sånn underdog dette her, og ikke det... Jeg kjenner jo denne mannen som en veldig dyktig og habil pokerspiller, men han er jo også student ved siden av og har ikke rett og slett ikke tid til å legge inn så mye jobb som det profesjonelle pokerspilleren Espen Jørstad gjør. Jeg tror samtidig, for å sette det i et slags perspektiv da, i hvert fall for å gjøre et forsøk, så tror jeg samtidig at Espen Ullen Jørstad var ikke kjempefornøyd med å få akkurat Jonathan Vedde som sin motstander her. Vedde flopper toppar. To knekt syv i flopp. Jørstad som åpner knappen, og Vedde valgte å forsvare. 800 fra Jørstad, det er en ganske tungt bud. Har denne ruttekongen da. Syn.
Nå rutter Dam på turn, flushdrag for Jørstad. Vedder checker. Og kan Jørstad fortsette? Et fint kort å fortsette på for så vidt. Legge press. Eller sette press om du vil. Før Pugsy er inne og kommenterer i chatten. Samtidig så er jo, bortsett fra det rutedraget, så er det jo ikke voldsomt mye spenning i den floppen. Men vi ser det, han velger å fortsette med aggresjonen her i Jørstad. 2000, tilbake til Vedde. Så vi begynner å se litt på stack to pot ratio, så vil han ha mindre enn pot igjen bak her. Så dette er jo sizingen til Jørstad, den er ikke tilfeldig. Han truer jo med å sette Vedde all in på river med det budet. Kommer det en sekser, den skal være ganske blank. Vedde checker, klarer Jørstad å fyre den kula, eller gir han opp? Hva er det planen hans å sette Vedde all in, uansett om han traff eller ikke? Det får vi snart svaret på. Og her kommer det. Vedde, dette er for turneringslivet. Det er for andre runde i heads-up-turneringen. Han sitter med andre pare nå etter at det kom en dame på turn. Og dette er ikke noe enkelt. Nei, vi har jo fasit, men Jonathan Vedde sitter jo nå og tenker det at om jeg syner og tar feil, så er denne turneringen over. Da er han ute. Og dette kan ta litt tid, tror jeg. Ikke mye å plukke opp her. Det så vi fra heads-up-duellen under World Series i sommer. Hva er det Jonathan Vedde vinner mot da, bortsett fra en bløff, som er det han er oppe mot? Åh, så kommer synet! Og da får han full dobling! Og er oppe i over 18 000 her. Har nå føringen på bordet. Jørstad ned på 12 000. Men han har fortsatt livet sitt igjen bak det andre livet, som er 10.000. 5.725. Ja, da ble det vendepunktet da, kanskje? Det gjorde virkelig det, uavhengig av hvordan det går. Ja. Så var det ikke noe tvil om at tidligere omtalte potten faktisk var veddepunktet som fikk det til å snu, for nå er han i føring. Teknisk sett så er han jo fortsatt 2000 skjetonger ned, men han har mer aktive skjetonger på bordet da, enn Espen Nolen Jørstad. Ja, jeg tenkte litt der at når, sånn som han spilte hånda, så trodde jeg det var at det synet alltid skulle komme, men jeg er ikke helt overbevist når jeg tenker meg om litt, men jeg tror nok det. Tilbake til å race da. Det er et godt syn, det der. Tilbake til å race, ikke så mye limping lenger. 600. Sorry. Ja. Vedde med knekt is ut. Åpner til 600. Jørstad med pocket 5. All in. Og Vedde kaster. Du er inne på Twitter her nå, Kjetil, og med hashtagget PokerNM så er det Thomas Udnes, ja. Som har t-skjorte-sjappa til Fropsy, har fått en ny klassiker. En av Stigmoen sine beste kommentarer hittil, hvor det er et t-skjorte, hvor det står spiller online på nett på brystet. Ja, og hvis du kan få inn full dobling på ryggen, så er jeg veldig happy. Da er vi der faktisk. Ja, dette er klasse. Det er godt å se at du sitter og følger med, Thomas. Gleder meg til du kommer over. En se på Jonathan Vedde da. Spiller på 17.000. Jørstad med 12.000. Og ST for Jørstad. Åpner til 800 etter at blindene gikk opp til 200-400. Vedde har konge 3. Skal forsvares. Gjør også det. Men er det du, Ishar? Du har vel 11-5. Ja, okay. Ja, takk. For
Flappen 10-9-9, to par for Jørstad med parret flopp. Vedde sjekker. $400 og kast. Ja, litt småpotter til Espen Jørstad nå da. Er jo han som jobber litt oppover bakke. Minner om at dere kan fortsatt bruke Twitter, men nå med hashtaggen PokerNM. Ja. Akkurat nå har det gått greit å følge litt med på chatten på YouTube, for folk oppfører seg så pent, og det er ikke voldsomt mye. Vi vet jo at det blir større trykk på YouTube utover i NM-uka, og da kan det bli litt vin for meg og Kjetil å få med oss alt, men hvis dere bruker Twitter, der titter vi innom støtte og stadig, og så der går det litt saktere, så det er litt enklere. Der blir det stående, da slipper du å scrolle så mye. Det er av hovedsakelig praktiske årsaker at vi er helt nødt til å gjøre det sånn, faktisk. Men for all del, det er mange dyktige, kunnskapsrike folk i chatten på YouTube også, som jeg har sett allerede er veldig, veldig flinke til å svare på spørsmål. Så det er bare å fyre av, så selv om ikke Stig og jeg klarer å plukke det opp, så kan dere ende opp med å få akkurat den hjelpen dere er ute etter allikevel. Mye bedre følelse hos Jonathan Vedde nå enn det var for 10 minutter siden. Øyner nå litt håp etter at han sikkert følte at han var i ferd med sakte og sikkert å bli spist opp. Bit på bit, jafs for jafs. Nei, jeg tror jeg skal ta med et spørsmål som vi garantert kommer til å få flere ganger utover i mesterskapet, for Sunniva Slettvåg lurer på om det ikke blir vist Ladies Event på skjermen i år. Og på det offisielle sendeskjema der, så var det dessverre ikke plass til Ladies, for finaledagen av Ladies, den krasjer med nest siste dag av Main Event, og det er tross alt Main Event som er hovedfokus. Vi har jo for tradisjon eller som tradisjon vist Ladies Event alle de årene hvor det har vært mulig, men i år ble det altså ikke mulig. Og i fjor ble jo Ladies Event lagt litt tidligere på turneringsprogrammet. Da hadde vi muligheten til å vise det, for da krasjet det ikke med Main Event, i hvert fall ikke de siste dagene. Men i år så valgte man å legge Ladies Event senere, fordi det var en nedgang i deltakerantallet i Ladies i fjor da det ble lagt tidligere i uken. Det er mange som kommer ned på onsdag, torsdag, og kanskje til og med også fredag neste uke, og rett og slett for at flere skal få muligheten til å spille Ladies Event, og det var et ønske også. Det var mange som synes det var synd at de gikk glipp av det, fordi de ikke hadde anledning til å reise ned så tidlig som i fjor. Så det ble en vurdering som ble sett på som nødvendig. Men det kan være at det lar seg ordne på en måte. Vi lover ingenting her og nå, men tro meg når jeg sier at vi jobber beinhardt i kulissene med å få det til. Hvordan kålet er i en solver, men det er bare å følge med på denne kanalen i dagene og ukene, men så ille er det ikke, men helt det er en uke til Ladies Event, og innen den tid så kan det hende det dukker opp noen nyheter. Dårlig koll, mener du. Er det sant? Så er G-Man Ivo inne og skriver til alle de 956 som ser på. Trykk på like-knappen, så får YouTube-algoritmene noe å jobbe med, og det hjelper kanalen til PokerNM til å vokse. Det er veldig riktig, og veldig viktig. Og hvis du ikke abonnerer, så gjør det også. Det er helt gratis, men det hjelper kanalen. Det gjør det. Viktig å abonnere, men også det å trykke liker. Det er helt riktig som G-Man poengterer her. Så fremt du faktisk liker det da. Hvis du ikke gjør det, så trenger du ikke å trykke liker. Svelg den kamelen og trykk på knappen. Kom an! Begge med toppar på floppen 5 knekt 8. Jørstad med best kicker. Er fortsatt best når det kommer en toer på turn.
3600 i midten. Nå jo Vedde i den situasjonen han helt sikkert var litt bekymret for, om han kunne være i da han dobblet i stad, at han har toppar, men han har ikke noe særlig kicker. Det gikk bra sist, men hvor stygt skal det bli nå? Eventuelt klarer du å trylle deg ut av situasjonen? 2100 overbyr potten her, Jørstad. Vende syner. Og så treffer Vedde klokkereint på river, har nå to par og beste hånda. Ja, som sagt, det er også mulig å trylle seg ut av situasjonen. Sjekker. Skal Jørstad sjekke bak her? Eller skal han fyre en kule til? Men du var inne på det. Jørstad med dame kikker på topparet sitt kan jo... Som jo helt riktig, tenker som så at Vedde har knekt, men med dårligere kicker enn meg, med tanke på hvordan det ble spilt før flopp her. Hadde han hatt S-knekt, så hadde han nok trebettet. Kongeknekt hadde nok trebettet også. Heads up. Det blir et bud her. Det gjør det. 29. 2900, og da tipper jeg vi får en check raise all in fra Vedde. $8,700 i midten. Nei, han velger bare å syne. Det er til å skyve over oss, så vi får søkhet. Vurdert å skyve over, synes jeg han sa der. Ja, han sa det. Breker jamme i hvert fall. Hæ? Breker jamme i hvert fall. Ja, jeg hadde snappet, selvfølgelig. Men spørsmålet om jeg skal gå over. Ja, jeg vet ikke. Ja, bare følge. Men så er det de situasjonene. Jeg skjønner godt at han ikke finner det spillet der. Det er jo det der å velge det sikre fremfor det usikre, og han har garantert... altså, du har sett en stor pott som han vinner her nå, og... Ja, ja, det er legitimt å tenke over det. Klart, det var jo en kløver også, og ja. det hender jo at spillere får... Du kan snu på det og si at ved å bare syne så er en garantert å ha igjen en god del sjetonger om man tar feil. Ja. Men det hørtes ut som at Jonathan også var litt enig i det at han gikk noe glipp av en liten mulighet der. Og det samme forteller jo Espen at han var definitivt inne på tanken å bare gå direkte på med alt. Så det der kunne endt veldig annerledes. Men igjen da, Vedde 22 000. Det betyr at nå, selv om Espen skulle veksle inn ekstra livet sitt, så vil Vedde fortsatt være chip leader. Det stemmer det. Det er vel omtrent første, det er kanskje første gang, bortsett fra de aller, aller første hendene, men liksom fra den første betydelige potten, så har det vært Ulen Jørstad som har vært i føring, altså. Har det. Og han var jo virkelig nede og hang i tauet i stad, Jonathan, så dette er bra comeback. Jeg føles litt for weak og checker i hver der, og det er klart du kommer dit med en del flush av den her 8x-kløves, 5x-kløves. Det var jo en del flasher på river der, men... Ja. Dame 6 for Jørstad. Som åpner. Vedde har 9-3 ut. Syner. Ti, åtte, syv. Vedde med åpent striddrag. Et hulldrag for Jørstad, men ja, det er...
ikke noe han egentlig har lyst til å treffe. Men det klart, dette vet jo Jørstad at selv om det kan være beste hånda, hvis han treffer, så kan det fort være at han er på den lave enden. Hva er det du pleier å si, Kjetil? Idiotenden. Ja. Ja, det er en grunn til at det har fått det navnet, for det er heller ikke noe det er jeg som har finnet opp. Men jeg har vært der selv veldig mange ganger. Du har sånne flotte beskrivende uttrykk. Jeg har full dobling og online på nett. Det er det min arv. S på turn. Jørstad med Rutterdam. 30 flush i bordet nå. Sitter der fortsatt med damehøy. Ikke noe ferdig hånd. Er ikke nok best akkurat nå også, men kan ikke være sikker på det selv. Det er 3200 i midten. Jørstad har 6150 bak. Og Vedde svelger. 1,6. Det ble litt liv i denne kampen her igjen, altså. Det så jo ut å bare gå en vei veldig lenge, mens nå får vi mer av denne høyst interessante duellen. Og nå har vi jo også spilt seg litt varmere i trøya. Det blir spennende å se hvordan dette utvikler seg videre, altså. Jeg tipper Vedde kommer til å bite tilbake i mye større grad nå enn det vi så helt i starten av kampen. Takk for Jørstad, Vedde med initiativet. Kan representere de korta der oppe. Byr 400. Jørstad har 22 ganger storblind bak her nå. Ikke like mye rom til å manøvrere som tidligere. Synet 400. Prøver 7 på turn, mye check fra Jørstad, klarer Vedde å fyre en kule som er litt tyngre. Det er jo det som er fordelen med å gå lite på C-bettet, og så kan du legge på ja, til si 50-60% av pott, sette mer press uten at det vil koste deg noe mer, faktisk det vil koste deg mindre når du skulle gått 50% både på flop og turn. Nå velger Vedde å sjekke, og da har han nok egentlig utgangspunktet gitt opp, men så treffer han på river og har nå beste hånda. Det er jo også en måte å gjøre det på, men da Jørstad får initiativet. Han hadde en helt klar plan om å slå tilbake 600 og får kastet der. Det er linja til Jørstad som virker så sterk at Jonathan tenker at det er, selv om jeg traff fireren her, her har jo Jørstad et eller annet. Blinde på 250-500. Merker jeg rysten i mange av situasjonene her. Ja, jeg føler seg litt rann rysten Ulen Jørstad her. Han har jo sånn sett allerede vunnet den største poker heads up duellen han skal spille i livet, så det er imponerende at han klarer å finne motivasjon til å fortsette å studere og jobbe så mye som det han gjør. Her får vi dagens første, inkludert forrige kamp, virkelig premiumhånd da. Ja, vi hadde kongeparet her tidligere. Jo, vi hadde, ja, stemmer det. Det var den kampen her, det. Var det ikke det? Ja. Den får være med på lista. Kanskje S-kongen suten fra forrige match også.
Men så mye poker du har spilt, Flåten, og så gammel som du er, så er det klart, altså, det er fort gjort å glemme et kongepar i ny og ned. For deg er det jo vanlig å... Nei, det er jo det er flere kvarter siden det skjedde, så det er ikke rart. Jeg tror jo bare på at det har skjedd siden du sier det, for jeg husker ikke. Det som limper inn konge 7. Kommenterte jo det etter at han kom seg opp og fikk litt stacken, at det nå kunne begynne å høyne igjen. Men nå har blindsa gått opp noen hakk, da. Så kanskje det er derfor han... Eller så kan det være at stacken til Ulen Gjørstad er av den størrelsen at det er helt ok å ha kontrollen og sitte litt roligere i båten. Gjørstad som flopper et åpent striddrag her. Ikke stort der for Vedde som... Byr 500. Ingen av spillerne med spar på hånda. Det er jo litt grann skummelt for begge to. Gjørstad syner. Firer på turn. Gjørstad med treff har nå beste hånda. Han sjekker. Vedde sjekker bak. Og så kommer det en sekser. Det betyr at Gjørstad nå har strid. Dessverre for han så er det fortsatt bare kongehøy for Vedde. Pott, 2000. Og Vedde kaster. Holdt jeg på å si byr full pott. Det slår meg at det også er smør på flesk, altså. Men så er det også det at man sier gjerne byr pott selv om det er litt grann under. Ja, det er akkurat der mener jeg at det er litt mer slingring å gå på, faktisk. Jeg satt og tenkte litt på, jeg må huske å spørre Espen etterpå om han er glad i Beatles, og kanskje spesielt Paul McCartney, for måten han sjekker på veldig ofte, det fikk i hvert fall meg til å tenke på, okay. På Paul McCartney, som alltid har hatt en... hver gang han var i et intervju og fikk et spørsmål han ikke syntes noe om, så klødde han seg alltid i øyet eller på kinnet med sin lengste finger. Og jeg har sett at Espen er veldig glad i å sjekke med langfingeren. Jeg vet ikke om det er bare en vane, eller om han har noe baktanke med det. Jeg er imponert over tankerekken din der, altså. Det er mulig jeg drar den litt langt. Jeg hører jo det. Det var bare som et eksempel på at det... Du vil ta opp noe fag nå. Det finnes gode historier på de som har gjort dette her bevisst. I årevis, uten at det har blitt plukket opp nødvendigvis av... alt for mange. Cool. Jeg er for kul bet. Ja, stemmer. Ja, det er vel en egen Seinfeld-episode også, hvor det figurerer at det er en servitør som George hevder at hver gang han spør om noe og hun peker på menyen, så er det den fingeren som blir brukt. Ja. Ja, det er viktig med hvilke signaler man sender. Vedde som limper inn med konge 10, Ørstad med pocket 8, går til 1600, og Vedde syner. Tier i døra. Vedde nå best. Begge spillerne med to par. Ørstad snakker først. Yeah.
800. Vente går til 2400. Ja, hvis Vedde hadde noen tidlige nerver og innledningsvis ikke følte seg helt komfortabel, så har de nervene forsvunnet nå, og nå virker han veldig sikker, men se her, Jørstad syner, har 7150 bak her, Jørstad. Det er han som har effektive stacken, og potten er på 8000. Jørstad skal snakke først. Kommer det en dame. Jørstad sjekker. Vedde sjekker bak. Og så kommer det nier, begge spillerne med fullt hus nå. Det er jo den, altså 9-10 i kløver. To nier på flopp, og så kommer den tredje riveren på river, Jørstad. Skal man sjekke og håpe at Vedde sjekker bak, det er nettopp det han gjør. Ja, for jeg ser liksom ikke helt for meg at Jørstad syner den høyningen for, fordi han skulle treffe en otter. Nei, altså det er vel dette her med at han håper vel at Vedde var på noe drag på flopp innledningsvis. Så kommer den damen, den fyller jo et av de potensielle dragene. Men det er den kløveren som fortsatt er der da. Og at Jørstad tenker at otterparet kan være bra, og håper da at Vedde gir opp med et eller annet bøstet drag. Men Vedde skal ikke gi opp, han byr 2000 inn i 8. Med beste hånda, men nå sitter Jørstad og tenker på, er det noen mulighet for meg å vinne denne her? Det å gå over, han aner vel at han kanskje er bak. Det kan jo tenkes at han syner her også. Det vil jo da i så tilfelle være for altså nesten en og alene det flushdraget, eller... Så, hvis han er bak, så er det vel ingen hender som er bedre enn han nå som han vil klare å få til å gå av her. Det er veldig god pris da, men det er den dårligste bluffcatcheren jeg kan ha. Greit. Og får vi det bekreftet? Ja. Men Vedde, 23.000 nå. Poengterer at han har en veldig dårlig bluffcatcher der, og det er jo fordi at ved å ha to otter selv, så er det færre komboer som inneholder en otter. Han kan være oppe mot. Veldig convincing historie om en tier. Kanskje jeg bare har en size der, jeg vet ikke. Oi, her er det to gode heads-up starthender som møter hverandre. Jørstad som snakker først med ST. Jørstad med 6900. Det er nesten 14 ganger storeblind. Blir ikke vel, ja, når han tar en limp her, så kan det hende det går greit, men jeg hadde ikke blitt veldig sjokkert om de hadde fått sveiba inn alt sammen her. Nei, jeg tror nok Vedde nå, den tendensen som har vært nå det siste, at han kommer til å høyne. Han setter Jørstad all in, og Jørstad med blikksynet. Det er for første kula til Jørstad. Han har fortsatt 10.000. Hvis han taper denne her, da må han veksle inn det siste livet. Han er foran. Og det er han fortsatt når han treffer et test der. Det er to kløver, det er noen rønne muligheter for Vedde. Og så kommer det kløver på tørn. Og med en knekt er trygt kort for Jørstad som spiller på 14.000. Vedde har 16, fortsatt mer da. Men
Jørstad kan veksle inn livet sitt, det andre livet får jeg nesten si, andre kula. Ja, nå det veldig, veldig jevnt igjen da. Og kampen tilbake i favør Jørstad. Vi har fått en del sånne situasjoner her nå hvor den forrige duellen mellom Fagli og Kleiden ikke hadde noe særlig setups, så har vi fått litt mer bidrag fra kortstokken, for å kalle det det. Og kanskje også to spillere som litt mer kreative i spillestilen. Ja, det en helt annen dynamikk i denne heads-up-matchen. Den i den første vi hadde. Vedde limper inn med 4-2. Gjørstad, konge 5. Gjørstad går til 1700, og Vedde har allerede kastet. Da fikk vi dessverre ikke se, og tenkte å følge litt med og se om Vedde sjekket i løpet av denne hånda her. For Summerbirdie, hun påpeker Kjetil at Jonathan sjekker også med langefinger kontant ned i bordet. Ja, det kan du se. Det kan hende at det en ting som det mer vanlig å gjøre enn det jeg har lagt merke til. Spike-team skriver ufint spill, spørsmålstegn. Ja. Ja, hvis det ikke allerede var en trend, så kommer det garantert til å bli det nå. Ja, men det kult det. Det skal være litt forsiktig med å skape trender, du, Blåten, for... Den gjør seg ikke like godt på et t-skjorte, da, for å si det på den måten. Gjørstad har åpnet til 1100 med konge 6. Vedde har 9-5 ut. Syner. Floppen 10-7-2. Ingen av spillerne treffer. Vedde sjekker. Gjørstad sjekker bak. Syver som parer bordet på tørn. Han kunne jo Vedde gjort et lite forsøk, men valgte å sjekke med, så du hvilken finger kjet til? Det var vel langfingeren da? Hvis ikke så har han en veldig lang ringfinger. Nå da, firer på river. Nei, det var hele hånda da. Ja. Sjekker de ned, Gjørstad vinner med kongehøy. Hva kalte du da? Ni høy. Det er viktig å mikse opp sjekkespillet sitt. For ikke bli for lett å lese, mener du? Ja. Kanskje det en ting, at de bare sjekker med langfingeren i spesielle situasjoner. Her må analyseteamet i kommentarfeltet på jobb. De to suit for Vedde. Nipper inn. Gjørstad har 8-2 suit. Sett noen ganger at Gjørstad har valgt å gjøre det han gjør nå da, og høyne når det limpes fra knappen. Det gikk bra forrige gang. 1700. Det går bra denne gangen også. Husker ikke helt range, da, men det ikke. Nei, da er vi to, ass. Er vi jo tilbake på den gode gamle, det går bra helt til det ikke går bra. Jeg synes jeg hørte noe, Jonathan, si jeg husker ikke helt rangene, og så sier eller kontris, men da er vi to. Spiller den der 25kv så opp headsetpen. Men jeg har litt pugging for den tid. Der det nok ganske sterkt felt, ja. Det vel også
Ja, men så det samtidig mange som bare har lyst til inn for at det blir slett event, og ja. Som ikke spiller headset til vanlig da, men som bare spiller MTTs. Mm. Ja, jeg tror Espen var oppriktig da, han sa at han ikke var... Det klarte jo såpass bare inn at han ikke husker alt heller. Du får sånn super mye grovlaks inne. Hva han sa, at det var mye gravlaks? Grovlaks? Oh, ja. Det snakkes vel om 25 000 dollar innkjøps heads-up-turneringer i VSOP til sommeren i Vegas, som da Espen åpenbart har planer om å spille. 18. Ja, for han jo ikke, altså han jo dobbelt verdensmester. Vi viktig å påpeke det, vi snakker jo alltid mye om main event, men han var jo også med og vant en lagøvelse tidligere. Ja, det... Jeg vet ikke hvordan jeg skal formulere det uten at det høres rart ut, men det fikk litt sånn skuffende lite oppmerksomhet, synes jeg. Så det at han da gikk bort og tok main event etterpå, det føltes som en sånn litt ekstra ordentlig, da. Jeg synes vel det selv også, da, Espen, ja, som tenkte kanskje. At det ga han litt ekstra ja. Pågangsmot til å faktisk vise ikke bare nordmenn, men hele verden. Ja, hvilken turnering må jeg vinne for å komme i avisa her hjemme, liksom? 1.4. Det holdt tydeligvis ikke med tag team, så da tar vi main event også. Vedde som byr på floppen 2-10-8. Det er sekste paret som var best av hånda. Det er litt sånn status quo. En pott til Vedde, og så en pott til Gjørstad, og så har det fortsatt sånn en stund. Kenneth lurer på om Linie Meister sitter i boksen sammen med oss. Jeg hadde akkurat tenkt å stille spørsmålet til deg, Stig. nei, hun gjør jo ikke det. Men hun til stede, ja, som det har blitt observert, eller hørt, hun i bakgrunnen. Både hun og Morten her, ankom i dag. Bedde med dame 5 suit. Cool. Slipper inn 8-2 off nå hos Gjørstad. Vi så han høyne med 8-2 suit. Vi får se hva han gjør med 8-2 off. Det blir veldig jeg vet at du vet at jeg vet situasjonen også, det der. Han sjekker og treffer. Har noe beste hånda, men Vedde med flushdrag. 600. Gjørstad sjekker, Vedde byr 600, som min bet etter at blinde gikk opp til 300-600. Den skal ingen vei med bunnparet. Fitter på turn, og det ruter. Fyller flushen til Vedde. Ny check fra Gjørstad. Skal... Dette en sånn situasjon lett for oss som har fasit, men her kan jo Vedde kanskje sjekke bak for å prøve å enten slippe inn Gjørstad litt, eller for å og Gjørstad til å bløffe. Nå velger han å by, og det garantert ikke feil det heller, for hvis Gjørstad hadde hatt ja, toppar, eller kanskje til og med så bra som to par, så ville Vedde få bedre betalt. Men det den balansegangen som man prøver å pønske ut, hva det som den beste linja mot nettopp den motstanderen du oppe mot. Ja. Og det ikke alltid så enkelt. Men ofte, det jo en gammel huskeregel som, ja det vel snart bare du og jeg som husker den kjent til, men when in doubt, bet. Sorry. Ja, det den ikke dum den. Hæ? Og S-konge, det ikke så dum start on det heller for Gjørstad. Jeg tror ikke det noe som helst tvil. 1.2. Ok, 1200. Vedde har dame 7 suit. Det også en hånd man skal syne med heads up, vel å merke. Definitivt. Den forsvares vel ofte storeblind i full ring med også den der, hvis ikke det for dyrt. En dame 4-6, toppar for Vedde. Vedde sjekker, Gjørstad. Skal vi få et c-bet her? Eller er det en av gangene han bremser, skulle jeg til å si, og rakk å fullføre setningen, så sjekket han.
Som kanskje litt av grunnen, for det kommer en spar på turn. Gjørstad nå med flushdrag. Vedde byr 2000. Går tungt. Nettopp, tror det er direkte resultat at han vil prøve å at det skal koste litt hvis noen skal jage flushen her. Han gjør det så raskt også Vedde, så det bekrefter jo det der at han vi snakket om at han vet hva han driver med. Får synet. Og så kommer det en toer på river. Den er speilblank, så frem til ikke noen er inne med slæ. Ja, det er akkurat det. Den kan ha snoka seg inn der, men det er vel ikke det de er mest bekymret for. Vi skal se om Vedde går i check-syn-modus her, eller om han skal prøve å gå for verdi. Han har følt selv at han kanskje har gått glipp av litt verdi ved tidligere anledninger. Nå har han ikke tenkt å gå glipp av verdi. Byr 4500. Er det mye man kan lære av. Vi skal komme tilbake til det når vi ser hva Gjørstad til slutt ender opp med å gjøre. Tipper hånda med sånn her helt whatever mellom call og fold. Og der kommer synet. Og Vedde spiller nå på 24.000. Gjørstad er nede på 5.007 ja. Av den første kula. Men legg merke til Gjørstad der. Tar seg tid. Jeg har brukt et ekstra liv, han har ikke. Tenker nøye gjennom hvilke alternativer har jeg, hvilke muligheter har jeg. Det er ikke noe overgilt avgjørelse. Og der vet jeg at jeg selv har mye å lære. Selv om han tok feil denne gang. Ja, og han poengterte det jo også at han trodde hånda hans var at det var litt 50-50 om han skal syne i den situasjonen der eller ikke. Det skal ikke jeg komme med fasit på, men jeg blir veldig lite overrasket hvis han har ganske rett i den påstanden. Sumo Grizzly skriver vanskelig å tenke seg bedre underholdning enn fredagskveld. Og det er, tror jeg kan snakke for deg der, Kjetil, og si at vi er begge veldig enige med deg, Sumo. Det er som vi var inne på tidligere, at både denne og neste fredag så er det på YouTube du finner gullrekka. Hvis man ikke har opptaket det allerede, for å kunne bidra på chatten der, så må man være abonnent på kanalen. Det er litt viktig. Ja, og det er gratis. Det er helt gratis. Det er bare å trykke på knappen som det står abonner under bildet. Du får ikke noe spam-mail fra PokerNM overhovedet på den måten. Nei da, det har ingenting å si. Det eneste du kan få er at du kan få litt notifications når vi setter i gang nye sendinger. I dagene fremover, og det kan du styre selv da, i innstillingene. Men da, etter å ha gjort det, så må du vente 10 minutter, så kan du delta i chatten. Og da har du gjort det for hele uka. Og ikke minst så hjelper du også da PokerNM med å bygge kanalen sin videre, sånn at vi når ut til flere og kan servere bedre sendinger i fremtiden. Vi har bikka en god del seere her, så det er hyggelig det, og hei til alle som ser på, og takk. Vi håper dere koser dere like mye som vi gjør. S10 for Espen Gjørstad og Vedde med 5-3, det er en hånd som begge Vedde-brødrene er veldig glad i, noen ganger litt for glad. Vi får se her. All in fra Gjørstad, ja. Men Jonathan er ikke så glad i slæ at han syne med den. Hadde du 5 akkurat før hånda? Nei, det tror jeg kanskje ikke. Skal se. 3, 4, 5. 5007 nå. Ja, takk skal du. Jonas Rudolfsen har et spørsmål som jeg tror du kan svare på, Kjetil. For han lurer på når kommer dato og program for NM på Gardermoen.
Jeg vet ikke helt nøyaktig, men jeg vet at det ikke lenge til om det skjer når dette arrangementet ferdig, men jeg tipper på andre siden påske, så tenker jeg nok det første gangen jeg kikker siden. Men datoene allerede lagt ut, altså når mesterskapet spilles fra og til. Ja, det er det, men dem har ikke jeg foran akkurat nå. Det er i starten av oktober, det er jeg ganske sikker på. Det er veldig mye som er likt som i fjor i hvert fall. Jeg mener å huske at det starter 1. oktober. Jeg tipper at vi kommer til å få en liten update på det. Ja. Jeg finner ut det med en gang, for det er 1. oktober. 1. oktober er en søndag og varer til og med lørdag 7. oktober. Uten å avsløre for mye, så tror jeg det kanskje kan komme litt tillegg på dette her, som er en nyhet som kan glede veldig mange pokerspillere der ute, så det er bare å følge med på andre siden av påsken, så kommer nok informasjonen ut. Det ligger et midlertidig program der, i det Vedde satte Gjørstad all in med Pocket 3. Det ligger et forløpig program som skal stemme ganske bra, men så er det som Kjetil sier at det kommer nok litt mer ting som blir bekreftet sånn i månedene fremover også. Ja, det er ting på gang for NM på norsk jord også, og det er som det har vært siden 2015. Vi får litt mer å kose oss med for hver gang. Så følg med. Se her, du. Ja, for Pocket S. Det er første gang vi ser under heads-up-turneringen. Det er Vedde som har dem. Han limper inn med S-ene. Gjørstad har knekt 2. Da måtte det deles ut 358 hender da, Stig, før vi fikk et S-par. Så vi ligger bak skjema der, derfor håper vi at vi får flere i tett tempo fremover. 1.4. Vedde oppnår akkurat det han håpet på her, at Gjørstad skulle straffe limpen hans. Og så kaldsyner han igjen. Dette her er gøy. Jeg tenkte at det var akkurat dette han hadde ventet på, at han skulle kunne slå tilbake på høyningen. Og så kommer det knekt i døra der, men det er også dame i floppen. Så Gjørstad treffer han som snakker først. Det er han som har initiativet. Det ligger 2800 i midten. Med 4000 igjen så ser jeg ikke noe særlig muligheter for å unngå at de havner all in her. Nei, så fremt ikke begge bestemmer seg for å sjekke av en eller annen merkelig grunn. Ja. Men da kommer de all in på turn mest sannsynlig hvis det ikke skjer noe spektakulært. Så et eller annet sted, Kjetil. Helt enig med deg. Ja. Nei, det at begge skal sjekke her og er ikke helt logisk. Klart Gjørstad prøver så godt han kan da med å by en big blind, det minste budet han har lov til å by. Der kommer det. Ja. Jeg elsker det jo ikke, men. Elsker det ikke, og du elsker det enda mindre nå når du ser hva Vedde har. Men har jo fortsatt vinnere her. Knekt eller toer. Det kunne vært verre. Vi får si det sånn. Her har han i hvert fall 5 kort å vinne med. Da kommer det en dame til. Ja, er det kun knekt. Og så kommer den knekten på river. Borderline ufint. Ja, how much? Wow. Ja, den var faktisk stig. Det var noe mest grisete jeg har gjort på lenge, faktisk. Jeg kan si noe annet enn det. Det hadde vært noe annet om det var for seieren. Han hadde jo livet enda. Da hadde det vært vondre, ass. Hvis man var to av at det er nære å slå verdensmester. We're playing 4-8, or? Stemmer det, Espen. Blinder opp 400-800. Hørte at storebror Oskar Vedde følger spent med på lillebror. Jeg er litt usikker på hvordan det har gått med Oskar. Han er jo åpenbart da ferdig med å spille. Om det er fordi han er videre eller fordi han er ute, det vet vi jo ikke.
Nei, vi har jo blitt plassert mange rare steder opp gjennom årene for å kommentere Norgesmesterskap I poker, Kjetil. Og I år det, altså det er noe nytt I år også. Ja, vi tullet jo litt med det på Gardermoen I høst, at vi satt og kommenterte på kjøkkenet, eller I barn, eller hvordan den skulle se på det. Mens, ja, vi får ta opp den tråden hvis... Nei, det blir ikke noe. Men I år så har de jo klart å... og gjøre det enda mer interessant for oss, for nå vi flyttet inn på badet. Ja, vi faktisk I en garderobe. Her det gode akustikk. Ja, det absolutt. Men fordelen at vi har vårt eget toalett, ja. Og vi har til og med egen dusj. Ja, så på en måte så... ja. Hvis dere føler at det blir litt sånn toaletthumor til tider, så forklaringen kanskje der. Totalt. Ja, var det Børsta som sa at begynte å snakke gris her nå nettopp, så... Sant. Må gi en liten shoutout der da til Morten Tiller I chatten, som før hånda der ble avgjort meldte at den hånda skulle Gjørstad vinne. Han traff toateren på river. Får vi se det nå, for Bedde, han limper inn med knekk 2. Det suit. Gjørstad har S8 suit. Der han sitter I store blind. Veldig spent på dynamikken I de situasjonene her, for nå har jo akkurat av Vedde vist at han har limpa inn og bare synt høyninga med S-par. Det ser ut til at Gjørstad han fortsetter å straffe limperen. Går til 1850 og Vedde han kaster. Ja. Du, jeg må litt tilbake til det NM-programmet, for vi har jo veldig mange ressurssterke mennesker som sitter og følger med på sendingen, og veldig mange ressurssterke mennesker med litt tilleggsinformasjon. Og jeg har fått litt tilleggsinformasjon angående høstens Norgesmesterskap, at det kan komme et par regionale uken I forveien, men det ikke offisielt enda. Jeg ser også det at når jeg sa 1. til 7. oktober, så var det for kort uansett, for arrangementet begynner allerede lørdag 30. september, og finalebordet vil selvfølgelig være søndag 8. oktober. Det var jo jeg som satte inn på 1. oktober, men det var jo igjen samtidig var jeg som fintet deg litt inn I den. 1. oktober første NM-øvelse, starter den dagen, og det 10 NM-øvelser, altså titeløvelser som før. Ja. Så... Ja, som sagt, det bare å holde øyne og ører åpne, så kommer det mer informasjon om det over påske, tenker jeg. Gjørstad direkte inn igjen. Ja, det blir fort det. Skal vi se. 8, 9, 10. Stemmer ganske... 11, 6. Bra det, Jonathan. Bra øyemål på stacken til Gjørstad. Fått inn en forespørsel med tanke på hvor vi sitter og kommenterer Stig, at vi må kjøre en mann med en nakne pistol hvis du tar den referansen. Ikke lov å ta mikrofonen hvis du glemmer å... Jeg har fortrengt de filmene der, ja. Det gjorde du sannsynligvis lurt I, men toalettbesøk med aktiv mikrofon vel nok hint til at, at de fleste skjønner hva vi snakker om. Ja da. Vi heldigvis ikke mygget opp. Det ofte når man går med mygg at det lett å glemme det. Ja, vi har ledning som heldigvis for alle parter ikke rekker helt inn til toalettet. Med det med bud etter at han får check-in til seg og tar ned den. Her, nå har jo ikke Gjørstad vekslet inn... andre kula ennå. Det kan man jo gjøre når som helst. Spørsmålet om han velger å gjøre det allerede på dette nivået, eller om han venter enda litt til, avventer og ser hvordan det går. Vi så jo ikke noen tendenser selv da han kom ned på 5000 her tidligere. Da fikk han jo til slutt doblingen. Men blindene går jo opp, ubønnhørlig. 8-7 suit. Går direkte all in. Akkurat som Frode Fagerli gjorde på tilsvarende stadie. Og får kastet.
Ja, det ser ut til å bli en ganske seig heads-up-duell denne gangen også. Vi holdt på til hånd nummer 108 i duellen mellom Frode Fagerli og Morten Klein. Og nå er vi vel, skal vi vel inn på hånd nummer 77, om ikke jeg tar helt feil, så vi er på vei. Vedde snakker først, har konge 6. Og nå er det hans tur til å sette Jørstad all in. Jørstad syner med pocket 3. Er foran akkurat nå. Det er grei, han gjør så det. Det er jo snapcallet der. Snapcall, det er... tenkte jeg. Det er vondt med kong 6 oppi. Nei, vi flipper for alt. Ikke for alt, men jo, det blir jo... Ja, jeg lever. Flipper etter halvparten. Ingen hjelp til Vedde der. På floppen 2, 9, 8. Sekser treffer Vedde, da må Jørstad dra på. Han trenger en treer, eller spar. Og så kommer det spar, og han får dobling. Her? Nei. God på rivekort nå, Espen Ullen Jørstad. Og da er Vedde ned på 6800. Jørstad har enda ikke vekslet inn ekstra rive, så plutselig er det snudd på hodet, ja, og Bell så det. Jeg skal ikke krangle på det. Jeg har vært heldig med riveren i dag, Espen Ullen Jørstad. 5, nei, 6. Det er viktig det. 6-8. La oss se her nå. 23.200 mot 6.800, og det er de siste setongene Jonathan Vedde har igjen. Han har ikke ekstra livet sitt. Det brukte han opp tidlig. Men to doblinger, så er han tilbake. Ja, altså, det er ikke så lenge siden han var i omtrent samme situasjon, og han snudde det trillet rundt på et lite blunk, så dette kan ha fint Jonathan Vedde klare en gang til. Jørstad med konge 3. Tror jeg vi får se litt press. All in? Ja, Jørstad setter Vedde all in. Stor 9 ganger storblind på skjermen, det er ikke helt riktig. Vedde syner med knekt 9. Her kan vi få en avgjørelse. Det er for turneringslivet til Jonathan Vedde. Mot... Det er på tide jeg vinner en all in her. Det er fair fight. Verdensmester Jørstad, regjerende sådan. Og floppen kommer... Fortsatt fair fight. 6-10-7. To hjerter, ikke noe hjerter på turn. Og en treer til for Jørstad. Det betyr at Jonathan Vedde, han er ute av heads-upen. Det var en brutal avslutning der. Så, ja, det var jo strålende. Swingy. Ja, det var det. Swingy. Ja, det var tøff match for Jonathan Vedde. Han beit godt fra seg, men Espen Ullen Jørstad ble for sterk til slutt. Vi tar en pause og venter på neste runde i heads-up-turneringen. Ja, de som tror at heads-up ikke er drama, de fikk i hvert fall se et fantastisk oppgjør her, og du sitter jo et rivekort unna en veldig bra situasjon her. Ja, absolutt. Det var litt cheap river, det var det, men jeg er fornøyd med eget spill, og jeg koser meg hele veien. Altså, det er jo en enorm mulighet på en måte å spille mot en verdensmester, da. Så stråle fornøyd med egen innsats, og så blir runout sånn som det blir av og til. Det er ikke noe fjort på meg. Føler du da egentlig at du har spilt en match hvor du på en eller annen merkelig måte slår verdensmesteren, og så er det kortene som ikke gir deg den seieren som du føler du fortjener? Ja, jeg har et call jeg kan ta med videre, som jeg er veldig fornøyd med, og bitteliten bløff, så da har jeg liksom to av hver ende, da er jeg fornøyd med det. Men Espen, du, når du først kommer deg unna en litt guffen situasjon der, så gjør du kort prosess på slutten også? Ja, er du nå veldig bra på slutten der, og jeg følte nesten litt dårlig som ikke, etter den E2-hånda, den er jo ufin. Den gjør det. Det er jo en sånn spot krev usikker på om jeg skal... Jeg tror det er en bra bluff race preflop, og når jeg kommer på innfloppen der, så tror jeg skal bette range, og jeg tror jeg må syne av. Men alt, hver decision jeg gjør der føles sånn her super borderline, så det er mulig jeg bare spua og ja, ble rewardet i hvert fall, men veldig ufin river. Men det er noe av det.
bit med merke I kommentarene her også. Det jo, altså, man spiller mot en verdensmester, man får litt det der ekstra pulsen. Hvordan kjenner du på det når du spiller rundt omkring deg? Det å bli gjenkjent, det å gå inn, I hvert fall en heads-up-duell mot deg, blir helt spesiell for motspilleren? Jeg har ikke kjent så mye på det enda, men det fordi at mesteparten av det jeg har spilt etter VSOP har vært veldig high stakes. Og der det ingen som bryr seg. Og så der er jeg nobody liksom, for der det jo bare superstjerner. Men når jeg spiller I mindre buy-ins, sånn, så merker jeg jo at folk har litt ekstra lyst til å hero-calle meg, litt ekstra lyst til å bluffe meg, litt ekstra, ja, så jeg må ha det litt I hodet når jeg spiller enda mer, tror jeg. Blir det lettere eller vanskeligere? Jeg usikker. Så lenge jeg adjuster, så lenge jeg har det I bakhodet, så burde det jo gi meg, for det jo ekstra info til meg. Altså, det jo... Så skjer det sånn. Så jeg tipper det en edge, men jeg usikker. Så du tror du kommer neste runde, altså hvis du møter en som kanskje litt mindre meritert, ser du for deg at du plutselig får mye 3-bet, 80% pot og ting som skal liksom jevne ut deres muligheter I stor grad? Kanskje, hvis han tror han underdog. Jeg følte ikke at det var tilfellet her, at jeg spilte mot en som underdog, som prøvde å liksom rampe opp variansen. Han spilte veldig bra, og det jo bare, ja... Jeg fikk mye gåkort. Hver gang vi spilte 3-bet-potte, så hadde jeg liksom topper med bra kicker, eller bedre, så det var... Ja. Så nei, jeg vet ikke. Det spørs jo hvordan neste motstander ser på det. Hvis han føler at jeg mye bedre, liksom, så kan jo at han spiller veldig aggressivt for å liksom prøve å jevne ut, ja. Men, ja. Begynner å nærme oss I hvert fall. Det 32 igjen av det som heads-up-NM, og så det ikke så veldig lenge til vi setter I gang med det som neste runde heller.